Kjempefint. Prøv å gi så langt ut, sånn at jeg ikke får sjanse til å rygge. Kom da. Han vil ikke lures ut. Sånn, ja. Poserer det. Yeah, look at me. Gjennom. Sånn, ja. Ost. Det funker bedre. Ganske logisk, egentlig. Ja. Litt ost. 1 time og 8 minutter. Ja. Nei, 8 minutter. Der, ja. Flink ut. Det er litt. Ja, det er ikke noe fri bar her. Ok, jeg prøver en gang, mamma. Bra. Det er bra. Når vi skjønner det litt mer, i hvert fall. Ja. Så jeg kan ta den. Er du klar? Ja. Fint. Kan ikke jeg bare holde det i et Jeg gir deg sånne små De biter. smelter, vet du, så Ja. Bra. Å, så flink ut. Det er en til, så kan han få en liten pause. Ok, mamma. Man hører det på filmene. Hva sa du? Man hører på filmene. Og så tar det frem og gir godbiten. Der, ja. Så at det her, sånn at ikke rumpa er igjen. Skjønner du det? Med en gang du klikker, så viser du den. Hva er det? Klubben? Ta en siste, og så tror jeg egentlig, så kan vi se på det hindrene, bare se hva du har da. Ja. Skal jeg sette den litt lenger ifra, så jeg kan gjøre. Ja. Det var bra. Det var jo fint. Det var